Helga, det regner i dag òg. Skal vi finne på? Du må stå opp. Hallo, Helga. Det er mye fint. Gøy å være på bookmarked. Må du huske på først én og to og to. Men da blir det ikke den, men her, da. Nei, så det er en etter det holdet der. Der, ja. Men ja. Ta kast først. Ja. Og da bare fortsetter på neste, da. Fem på neste. Altså. Vanskelig. Så det, når du får det der inn i hendene, så kan du hekle alt. Da er det bare å ta med. Du skal ikke forvente noe maleryrken til min første. Nei, ikke denne uka. Nei, er det neste. Hvis du drar det litt, så ser du at det er et hull der. Ser du det? Det er ikke det du skal ta.